We arrived here 5 years ago from Italy. It's a nice place because there are so few people. So we can stay alone all day long, thinking and working and working, working a lot, working hard. But that's fine because the quality of our life improved. Konstnär I Berlevåg är helt fantastiskt. Det är ett speciellt ljus här uppe I Nordnorge som jag tycker är jättefint. Som svensk så känns det väldigt exotiskt. Vi är stycket Sting, en grupp broderister från Berlevåg. Vi broderar aggressiva korsting och redesignar bästvårdsgavna broderier. BRT's here in Berlevåg is amazing because the first inspiration is this incredible nature. And this amazing place is an old house, and here I can get inspiration with everything because here everything is art. Muligheten til å bygge om dette gamle samvirkelaget til å bli Villa Borealis med galleri og glassstudio og kurslokaler. Du har mye plass. Det oversiktlig. Du har mye luft under vingen. Du har stor horisont. Du har ekstreme årstider. Du har ekstreme værforhold og ekstrem hyggelig. Årsaken til at jeg flyttet hit jo først og fremst at jeg trives veldig godt her, både med natur og de menneskene som her. Og sist og ikke minst at jeg finner store ressurser når det gjelder min produksjon, som lett tilgjengelig her I fjell og fjære. Ok, da er det på tide å gå på operan. Hvor viktig kulturlivet for meg I Berlevåg, det kjempeviktig. Det var faktisk grunnen til at jeg kom tilbake til Berlevåg. Jeg tror ikke det finnes noen plasser I verden som har så mye kulturaktiviteter I forhold til innbyggertall. Jeg litt redd for vær og vind, men det jo de naturkreftene som liksom selve opphavet til alt det bra Berlevåg også står for. For Berlevåg kultur vårt gull.